Velkommen til denne læringsvideoen i religion og etikk. Vi har fått tildelt oppgaver der vi skal snakke om viktige trekk i religions menneskesyn og etikk, og det er altså religion islam vi skal snakke om. Jeg skal snakke litt om menneskesynet i islam. Ifølge Koranen skapte Allah Adam og Eva som det første mennesket og ga dem den paradisiske hagen å leve i. Her fikk mennesker mulighet til å velge mellom rett og galt, og Koranen forteller om en diskusjon mellom skaperen og englene før mennesker ble skapt. Syndefallsfortellingen forteller oss om Adam og Eva som trosset forbudet mot å spise frukter av det forbudte treet og ble vist ut av hagen og måtte leve på jorda. Men i forhold til andre religioner så resulterte ikke dette i noe arvesynd, men understreker heller muslimsk lære. Alle mennesker har muligheter til å velge mellom rett og galt, og mennesker kommer over dyra. Men dyra har fortsatt mange rettigheter, og de skal behandles godt. Et grunnleggende prinsipp i islam er at mennesker ikke er ondt. Mennesker er svagt og trenger lovets veiledning, og derfor stiller islam en del krav. Da for eksempel kravet til etisk oppførsel, og det er viktig innenfor religionen at man har forvalteransvar, og det er det ansvaret å ta vare på det som er gitt av Gud, og det er altså da hverandre og jorda. Mange har kanskje annerledes forståelse av hvordan menneskesynet i islam er, og mange kan tenke seg og tro at kvinner er mindre verdt enn menn, og at det er mye urettferdigheter. Det er i hvert fall en oppfatning som kanskje jeg har fått av religion. Men slik er jo ikke situasjonen nødvendigvis, og mange av kvinnene er tilfreds med sin situasjon og føler ikke på disse urettferdighetene. Men sånne personer som oss som står utenfor religionen, kan oppleve synet i religion som diskriminerende, og kanskje ikke, men selv om at det ikke oppleves slik innad i religionen. I forhold til menneskesynet, når det kommer til kvinner og menn, islam stiller kvinner og menn likt i frelsesammenheng, og dette kommer fra syndefallsfortellingen om Adam og Eva, hvor begge stiller likt. Men i sosial og rettslig sammenheng står det i Koranen at menn har bestyrerett over kvinner, og det er her forskjellen mellom kvinner og menn kommer frem. Men det viktigste av alt er at mennesket er skapt av Gud til å være han er forvaltet på jorda, og det er det ypperste av alle Guds skapninger, noe som begrunner alle menneskers verd. Mennesket fremstår med frivillige til å velge det som er godt eller vondt, og på dommedag er mennesket ansvarlig for sine egne valg. Halal betyr det som er tillatt. Vi finner halal i snever og vid betydning. I vid betydning av halal finner vi da Mohammed som sier at alle ting Allah har tillatt, som vil si gjort halal, er skilsmisse det han hater mest. Dette plasserer da skilsmisse i kategorien fraråd, like på grensen til å være forbudt. Men skilsmisse er tross alt tillatt og regulert av konkrete lovbestemmelser. I snever betydning finner vi uttrykket halal kjøtt. Dette blir da ofte brukt av kjøttforretninger og restauranter i markedsføring rettet mot muslimske kunder. Dette betyr da at brukeren er forsikret at de påbudte reglene som finnes for å slakte og behandle kjøtt blir fulgt. For at kjøtt skal være tillatt å spise, bør en rekke betingelser være oppfylt. Noen av disse er absolutte krav, mens andre er mer å betrakte som anbefalinger. For det første må dyret i seg selv være tillatt å spise. Av kjøtt som ikke er tillatt å spise, som altså da er haram, er da svinkjøtt det viktigste og det som håndheves strengest. Dyret skal heller ikke se at andre dyr blir slaktet, og krav til renslighet stilles. Blod skal
være vasket bort før et nytt dyr blir slaktet på samme sted. Dyret skal også roes ned, og det skal ikke bli utsatt for unødig stress. Slaktekniven skal være skarp, og slakteren bør være kvalifisert. Slakteren bør også være muslim, men Koranen tillater også kjøtt av dyr som er slaktet av skriftfolkene, det vil si jøder og kristne. Slaktingen bør skje i Guds navn ved at slakteren sier «I Guds navn, Gud er størst» på arabisk. Og dyret bør også legges med hodet mot Mekka, men dette her er ikke et absolutt krav. Hva er haram? Haram, det betyr forbudt eller ulovlig. Alt som ikke er tillatt ifølge islamske lover, det blir kalt haram. Ordet haram, det blir ofte brukt til det som er forbudt å spise, drikke, se, høre og si. For eksempel så lærer islam oss at det er haram å baksnakke folk, gjøre andre mennesker vondt, drikke alkohol, banne, stjele og tro at de er bedre enn noen andre. Og de spiser heller ikke svinekjøtt. Alkohol det har negative virkninger som overgjenger er positive for både individ og samfunnet, og blir derfor regnet som haram. Allah, eller Gud, som er skaperen ifølge islam, kjenner oss mye bedre enn det sier selv. Alle ord og ordre fra Allah er for vårt beste. Allah er meget glad i oss og vil at vi skal leve godt, og det Allah ikke liker, det er haram. Begrepet haram det blir veldig mye brukt i mat og drikke i islam. Handlinger som er haram er vanligvis forbudt i de religiøse tekstene i Koranen, og sunna-kategorien av haram det er forbudets høyeste status. Hvis noe anses som haram, så forblir det forbudt uansett hvor god intensjon eller formålet bak handlingen er.